komiker og improvisert her i Lemon, og det selveste hovedperson, Mr.Lemon! Dennis på keyboard! Vet du ikke hvem Mozart er? Bonuskom av Mathias Mozart! Hvem det? Hvem det? Nei, drit til å ha Dennis på togjenten! Det er også! Ok, vi avslutter med siste låten Det Hvordan låten mangler vi? Talking about love! Yeah, talking about! Sjukla, bløtt med mitt